Take out by harbour. Switch up to low lad. Enemy soldier nearby. Fy faen, så stønner jeg feil jeg bommer på sønnen. Og her. Han down. Det er sykt mye stash her. På harbourna. En til her. Han oppe, tredje. Jeg hadde ikke regnet med at jeg kom opp stigen. Nei. Svensk faen. Sniperkule må jeg ha, det er viktig. Har du noen platebox? Jeg har ammo-box. Jeg har ammo-box, jeg også. Hva som kjøper en plate, da? Men jeg har god, Dead silence. Ja, er det viktig en plate? Ja, det er okay. De som kommer fra... Vi må ta tak i da. Egentlig. Hvis du spør etter ammo nå, eller plates nå, Patrick, så får ikke du av meg, altså. Ja, men jeg finner jo en ammo-box senere. Da sier jeg bare til Espen, hører du noe Espen? Jeg hører ingenting, han har sikkert dead silence. Vet du hva? Da skal jeg ikke spørre om noen jævla plater på terrass. Dere spør meg om, hei, skal du ha en plate, eller? Ja, takk! Oppi matsalen. De er etasjen over oss. Skal vi gå opp og ta de? Ja. De har nettopp fightet med noen av de. De er på takene. Ja. Ja, Patrick. Du har det rett i. Ja, mammobox har vi. Platebox har vi ikke. Ja, det stemmer. Jeg har fått satchel, gutta. Rolig nå. Bra. Skal vi gå videre og ta resten, eller? Vent på clusteren, for den har sendt rett i gangen. Ja, vi har cluster vi også, da. Eller jeg har det. Nå kommer de. Jeg hører de. Ja, men jeg tvinger de inn, da. Sånn, gå opp. Bak meg, for hel... What? Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. I'm a decoy. Takk igjen. Grab that armor. Someone pick that up. Der er plateboxen din. Ja, ja. Ser du. Det er bra den ligger her. Jeg plukker den opp etterpå. We got bagels! Wow! Herregud, det er sykt mange som dør opp her. Det ligger stash overalt. Det ligger litt sånn, ja. Dette var truffet. Hva skjer her da? Nå er de rett under oss. Under oss. Kommer opp. Døra. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Come on. Ay, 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 ay. Ay, ay, mi amor. Come right here. Ay, mi morena de mi corazón. Oh, hva stikker? To stykker rett foran meg, Han er blå. Er du oppe? Jeg er oppe. Jeg tar zipline opp igjen nå, ja. Han er i tunnelen. Han er i tunnelen, garantert. Han er på meg. Åh! Nydelig. Ok. Kan liksom bare prøve å komme seg til gremmet? Det kan vi. Det er folk til å fighte der allerede, men vi kan ikke så godt prøve. Jeg er orange. Platebox. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el sol. Stakk til fra meg? Ja, ja. Ja. For det er vitt åpnet. Jeg hadde en nubbe-sjans, for å si det sånn.
Halla igjen. Hei igjen. Det ligger noen ekstra plater her nede. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. Folk over oss, Espen. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Oh. Han blander på lovdaten sin. Ja, han drog øks ut av øga på han, sånn. Ja, han drog noe ut av munnen. Ai, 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 mi amor. Ai, mi morena, de mi corazón. Stjal du killen min? Fy flate. Ikke bare det, men Stubby sto i veien for meg. I det jeg skjøtt. Han er stønne. Nei, sto han bak meg nede. Åh, bak meg oppe på taket. Nei, så synd.